Noe å tenke på. Hvem er jeg egentlig? Ja, når er jeg egentlig mest meg selv? Er det når jeg tuller og tøyser med vennene mine? Eller når jeg har lagt meg om kvelden og er alene? Er jeg kanskje mest meg selv når jeg holder på med det jeg liker best? Spiller fotball eller danser? Er det typisk meg å være glad og munter? Eller er jeg egentlig en mer alvorlig og tankefull type? Kanskje er det typisk meg å være alt mulig? Kanskje er det egentlig nesten umulig å si noe om hvem jeg egentlig er? Jeg er jo så mye forskjellig.